Da vi her i Nasjonalbiblioteket sitt kartsenter. Sammen med oss her det egentlig nesten 100.000 kart. Noen av de nede i kjelleren, mange av de her i senteret, og en del av de utstilt på veggene. Her Nasjonalbiblioteket sine kart, og her det også den største og mest komplette samlingen av kart og atlaser som skildrer Norge, Skandinavia, nordområdene, fra de første trykte kartene på 1400-tallet og frem til midten av 1800-tallet. Og sammen med meg her så står Benedikte Briser. Hun forskningsbibliotekar på Nasjonalbiblioteket, men hun ikke bare det, hun antageligvis Norges aller fremste ekspert på gamle kart. Og Benedikte, hva det du har tatt frem til oss nå? Her har jeg funnet frem en av mine store favoritter, Abraham Ortelius Verdens Atlas. Førsteutgaven, det denne her, 1570. Det som spesielt med Ortelius' verdensatlas, det at det regnes som det første moderne atlas. Det vil si at han bygde på samtidens kunnskap om verden. Og Ortelius' atlas, det ble kjempepopulært. Det var veldig dyrt, men allikevel det mest solgte bokverket i sin samtid. Og det kom i 42 ulike utgaver fra 1570 og til litt ut på 1600-tallet. Hva var det du sa da? Altså du sier at de på 1570-tallet så produserte de 42 forskjellige utgaver av et atlas. Hvor gjorde de det? En del av kartene helt like, men så ble det supplert etter hvert som man oppdaget nye områder, fant ut at den sjøen der, den heller litt mer vestover. Så man graverte om trykkeplatene, man tilføyde kart i neste utgave av atlaset, og den kom på mange forskjellige språk. Det noe av årsaken til at det ble så mange utgaver. Men det ble alt sammen ble produsert i Nederland? Ja. Eller det vil si dagens Belgia, den gang de spanske Nederlandene, Antwerpen. I Antwerpen. Ja. Og de produserer da altså den Ortelius. Han sitter altså da i Antwerpen på slutten av 1500-tallet, lager trykkeplater med atlas, trykker på ulike språk, spansk, engelsk, fransk, tysk, ja. Italiensk. Latin. Latin. Og selger da? Altså, ja. Ja. Antwerpen var det store senteret for trykkeproduksjon, bokproduksjon, kartproduksjon. Så Ortelius var ikke han var ingen enslig svale. Han var en av veldig mange som drev med dette, men han var den som økonomisk lyktes aller best. Men det betyr at det må ha våre kjøpere? Altså, ja. Er sånn som du ser den første utgaven der, vet med hvor mange som ble trykt? Og jeg tror man har prøvd å regne på det. Jeg ikke helt sikker, men det faktisk en del i omløp, men de var dyre. Dette her var statusobjekter. Det var ikke noe som Værmannsen hadde i det hele tatt. Dette her var konger og fyrster, rike handelsmenn, klostre som kjøpte inn. Hvordan klarte Ortelius å lage samlet kart fra hele verden? De drev ikke og målte opp. Så dette her kart tegnet ut fra hvordan man mente det så ut der, bygget på folk som hadde vært der, hadde beskrevet det. Så og Antwerpen var sin tids aller viktigste handels- og finansby. Og rett og slett, når handelsfolk kom hjem til Antwerpen, så omgikkes de med kartografene, med utgiverne, med trykkerne, og rett og slett meldte inn ny geografisk kunnskap når de kom hjem. Så de hadde internett, det bare gikk veldig sent? Ja, og så var den sånn. Ja. Ja. Men du, vi kan ikke se gjennom hele atlaset, og du har tatt fram her egentlig første sidene. Ja. Hvorfor det, Benedikte? Det fordi at første sidene, titelbladene, frontispisene, ofte en slags visuell innholdsfortegnelse. I hvert fall i Ortelius Atlas. Vi starter på denne her, som førsteutgaven, 1570. Man trykket bare i sort, koloreringen gjort for hånd. Mm. Og her det de fire den gang kjente verdensdelene, fremstilt som kvinneallegorier. Øverst sitter Europa, verdens dronning, med krone, sept,
sitter, hun holder hånden på korset på et gedigent riksepple. Så hun er ikke bare verdens dronning, men hun er også troens forsvarer, kristenhetens forsvarer. Og hun sitter over titelen. Så dette med eurosentrisme, det er ikke noe nytt. Dette her er verden sett fra Europa. Så er det Asia med en røkelseslampe som symboliserer Østen. Det forbandt man med Østen. Og Europa og Asia, de er påklett. Europa, hun har en sånn liv som er en sånn slags brystplate, så hun er litt sånn militært fremstilt, så hun er erobreren, hun er herskeren. Asia, hun er langt mer feminin, så hun er selvfølgelig da litt underordnet. Men dette her er de to fullt utviklede sivilisasjonene, mente Europa. Europa og Asia. Og så har du Afrika og Amerika, som er helt eller delvis nakne. Det er de ikke utviklede sivilisasjonene, anså man den gang. Og jeg har da plukket frem et eksemplar til fra 1573, en tysk utgave. Første utgaven er på latin, en tysk utgave som er kolorert for hånd. Og noe av det som er interessant da, det er at den som har kolorert dette eksemplaret, har kledd på Afrika og Amerika noe. Jeg må si noe om Afrika. Ser den ildloren hun har rundt hodet? Den symboliserer solens sterke stråler. Fordi at på 1570-tallet så hadde man ikke begynt enda å skravere i trykken for å vise mørk hudfarve. Det var liksom noe nytt. Så det at hun har mørk hudfarve er et resultat av koloreringen. Men Ortelius, han viser likevel hennes mørke hudfarve ved denne glorien som symboliserer solens sterke stråler. Og hvis du hadde penger nok til å kjøpe et sånt atlas som dette her, så kunne du din Plinius, romersk naturhistoriker i senantikken. Og han skriver om at graden av hudfarve har med nærhet til solen å gjøre. Så den gang når folk da bladde opp på dette her, og så denne ildglorien, så bare, å, mørk hudfarve, ja, akkurat. Litt på samme måten som vi kjenner vår tids symboler. Og det vil da også selvsagt si at for den som skulle kolorere, så vil det også være et signal når du kikker på denne her. Ikke sant? Så ser du, aha, her er det Afrika mørke, da må vi ha mørke hud, og så tegner du mørke hud der. Ikke sant? Det er inneforstått. Nemlig, og i tillegg så har da koloristen kledd på henne noe. Jeg må stoppe etter. Det du sier for oss ulærte, hvis vi går til dette som er originalen, heter trykkeplater, sånn som trykkeplater så ut, sånn vil det sitte ut over alt. Det er da damer som er hvert sitt kontinent, og Europa har på klær, puppene er nakne, men ellers så har hun klær på seg og er på en måte der. Og så er det egentlig hvor mye klær du har, og hvor sivilisert du er. Så det er en gradering, som du sier. Det er en gradering. To sivilisasjoner, Asia og Europa. En som er på vei, som Afrika. Ja. Og så er det en som bare tull. Og det er Amerika. Amerika. Hun er mer primitive enn Afrika. Ikke sant. Hun er nykommeren blant kontinentene. Og det med at hun er primitiv, ja, det stemmer. Hun har også primitive våpen. Pil og bue, pilkogger, et spyd med en dusk i enden. Og så er hun helt naken. Og i tillegg, i hånden, så holder hun et avhugget europeisk mannshode. Nettopp. For det var det jeg løpte på. Det hovedet er det som er et tegn på at disse ville indianerne er de verste av de verste, eller sånn? Ja, og dette her symboliserer jo da, eller viser, Europas skrekkblandede fascinasjon for kannibalen i den nye verden. Men det viser jo en annen ting også, tenker jeg, for det er jo en hierarkisering, som du sier, og det er en tydelig hierarkisering hvor at Europa er en, ja, Asia, sivilisatorisk, det vil jo begynne å være sånn, i dag så ville vi sagt at ja, der er det jo muslimer og sånt, så det vil jo på en måte i en tese og anarki kanskje ikke virke, og Afrika er foran Amerika. Ja, ikke sant. Men når tyskerne har, hvem de igjen er, har kledd på, ja. Tror du det rett og slett, er det for å smykke ut, eller er det at det ikke skulle være nakne damer? Vi vet ikke om det da er av bluferdighetshensyn, fordi at det, Amerika er til dels påkledd, og hun har i hvert fall fått en nettingtrøy og et skjørt da. Mm. Men de som kolorerte, de signerte stort sett ikke sitt arbeid. Ja. Så vi vet ikke hvem det var som kolorerte dette her. Det er en ting du ikke har snakket om. Mm. Fordi at jeg skjønner disse fire damene, og nå skjønner jeg også hovedet som er hogget av der, og
og hva det betyr, men det en dame til, en slags byste. Ja. Der, naken og her påkledd byste. Hva det for noe? Det Magallanica. Og det dagens Antarktis. Den gang så var ikke Antarktis oppdaget, men man forutsatte at det var et stort kontinent i bunnen. Dette med at man i gamle dager trodde at jorden var flat, det er bare tull, det har man aldri trodd. Det en moderne myte som vokste frem under den industrielle revolusjonen. Og helt tilbake til senantikken, så har man operert med at det et stort, må være, det en logisk slutning, at det et stort kontinent i syd. Fordi at man visste at jorden var rund, og man visste at det store landområder på den nordlige halvkula, og hvis du har en kule med noe tungt på toppen, så vil den tippe. Og det gjør den jo ikke. Ergo må det være noe stort i bånd som balanserer. Og det kontinentet kalte de Terra Australis Incognita. Australis betyr sørlig, og incognita betyr da ukjent. Så det ukjente sørlige kontinentet. 1519 så seilte Magellan gjennom det vi i dag kaller Magellanstredet, altså sør for Sør-Amerika. Det bare det at det ligger noe enda sør for det, der ligger Ildlandet, eller Terra del Fuego. Og det trodde de da var en del av dette sørlige kontinentet. Ja. Yes. Så hun kalles da Magellanica, etter Magellan. Grunnen til at hun har en bål foran navnet man brukte på Ildlandet, Terra del Fuego, ild. Men man var fullt klar over at hun ikke var utforsket enda. Hun var bare antatt. Og ergo kan hun ikke vises som en hel kvinne, men kun som en byste. Fantastisk. Mm. Og da, Australia har jo fått navnet sitt fra dette kontinentet her. For da man da kom til Australia på 1600- og 1700-tallet, så var en av teoriene at man hadde kommet til dette kontinentet her, så fant man jo forholdsvis kjapt ut at det hadde man ikke. Men navnet hadde festet seg. Og dette altså verdenskartet med de fem kontinentene. Mm. Vi mangler Australia, men vi har Antarktis på. I et atlas fra Ortelius fra 1570-tallet. Ja. Og her på Nasjonalbiblioteket så har vi ikke bare et sånt. Hvor mange har vi? Det kommer litt an på om vi teller med både de to store og de små. Jeg ikke helt sikker. Jeg lurer på om vi har... dette jeg ikke sikker på. Kom, se det. Jeg tror vi har cirka 12 store. Cirka 12 store, det tror jeg også. Og det betyr ikke at vi har 12 like, men vi har altså 12 ulike utgaver. På ulike språk, i ulike trykk og varianter. Mm. Er det noen plasser i verden du kan komme og se så mange ulike hotellister som hos oss? Jeg har prøvd på British Library. Vi har mer å by på her. Så hvis du besøker Nasjonalbiblioteket, så vil du se en del av disse utstilt og komme til den plassen i verden som har den mest komplette samlingen av atlas fra verden fra 1570-tallet.